Dette er Petter. Petter har mye å gjøre på jobben, akkurat som de aller fleste. Midt i arbeidet blir han ofte avbrutt av meldinger om at maskinen hans trenger oppdateringer. Og listen den er lang. Adobe Acrobat, Java, Windows-oppdateringer, antivirus, Office-pakke, drivere og andre programmer. Petter vet at maskinen trenger oppdateringer for at den skal være sikker, beskyttet og for at alle programmer skal fungere. Petter er lei av å bruke tid på å vedlikeholde maskinen. Det er de andre på jobben til Petter også. Men hvordan kan vi holde alle maskinene oppdatert og samtidig slippe å bruke arbeidstid på å vedlikeholde dem? Petter ringer AGS din IT-avdeling for å få hjelp. Han vet at her har man det siste innenfor teknologi og sikkert en løsning og folk som kan hjelpe ham. Og ganske riktig så har AGS noe som passer akkurat til Petter og hele bedriften. AGS Online Service er en løsning som oppdaterer alle maskinene til bedriften via nettskyen. Hver maskin i bedriften laster opp informasjon om seg selv til løsningen i nettskyen, hvilket system og programmer den har. Denne informasjonen bruker AGS til å finne ut hvem som trenger hvilke oppdateringer, og installerer så disse til maskinen ved hjelp av nettskyen. AGS får også muligheten til å se maskinens tilstand. Det betyr at man kan ta tak i problemer før de blir så alvorlige at man mister data eller tid på grunn av problemer. Så nå slipper Petter og alle på bedriften å bruke tid på IT, og kan i stedet bruke tiden effektivt på arbeidet. Du betaler kun 25 kroner i måneden for hver maskin. Så velger du hvor mange ganger du vil oppdateres hver måned. 1, 2 eller 3. Så ta kontakt i dag dersom du også vil slippe å bruke tiden på IT, og heller vil bruke tiden til det du er god på. Vi er AGS din IT-avdeling. Det beste valget for små og mellomstore bedrifter.